gospodyń. Będę po dobropie. Skulle se på gride. Starta i 14. Vannbygg. Jeg vet det, havfør. Ja, det er det klassiske beskrivelsen om. Om råvar. Ikke noe spesielt. Det här är 80% tog. Det glömde. Det är inte nämnt. Det är bara nämnt något sånt där. Det här kan du visa. Det är lätt att se, men det beskrivs på. Det är inte nämnt något i bud på det här. Och bitterhet er satt på 4. Og det fylte på 3. Fuktighet på 5. Bitterhet på 4. Farge på 2. Jeg vil jo si den er som modellen er i på begynt å bli da. Den er verket veldig lys. Fargemässigt. Ganska fint. Ja, kräm, lite sån krämaktig skum eller ja. Helt. Kalibrisert. Faktiskt ganska bra. Fina små bubblor. Amerikansk kommer ved siden muligens cascade muligens og en sniva citra lite sniva citra, men der er det dominert da. Så klassisk amerikansk kommer markprofilen er nesten ikke. Det er noe sødme, men matprofil vil ikke si at den er så veldig til stede. Men så er det jo en dobbelipa, og de skal jo være litt ja, mer hummeldreven enn maltdreven. Da står en liten sup. Dominerende bitterhet. Ikke det, også ikke noe sånn veldig bra spart, men ikke noe sånn som skal vi sammenligne mot Nugnø sin Two Captains, så er dette en lett utgave. Men nå er det to captains rundt 100 i BU, og det her er det. I hvert fall 30 under. 20 under, kanskje. Det står ingenting på boksen om i BU.
han er en klokk. Den er mer bitter enn den første kjeften, faktisk. Men jeg vil si da, den er ikke sånn som tok kjeften. For å sammenligne den mot den som sparket verken. Det her, det gir kakken, ja, det gjør det. Med klassisk amerikansk hummer. Klassisk og klassisk, da. Ganske meget godt, ganske til meget godt. Jeg liker bitterheten på det. Jeg liker også at jeg brukte en del senere i kok. Og tørrumla også. Det kjennes tydelig at jeg tørrumla. Det er mye mer hummeraroma og smak enn man kan tro at det er bare i kok og kanskje våt på. Det står ingenting på boksen om bryggemåte. Det er med kasket, sinentel og sinko. Okay. Der er hummer. Hva er som ikke sot. Men kasket og senten, ja, det kjenner jeg. Sinkoen er vel den egenheten som mange forbinder med. Han hadde et rykte på seg som en sånn kappe sommer. Jeg er ikke enig at det er da. Men mange har jo beskrevet den litt som og jeg kan være enig i at den kan være litt sånn solbær. Og planten. Og litt av bæra. Og det er noe. Men det å kalle ting for kappesommer, som man den blir beskrevet som. Jeg har brukt den selv i brygga, men da har jeg brukt den på langt kok, for den er ganske høy alfa-acid på. Jeg har ikke brukt den som tørrommel eller aromahommel, så vidt jeg husker. Men den er en bedre enn trygt. Men man skal jo si at det er trygt. Den er et snitt med det her solbær. Ettersmaken har en litt sånn stram bærsmak. Helt bak. Det er tomt med en større kjeft da. Slettra den litt. Det er et øl som jeg kan si at jeg liker meget godt. Det alkoholinnholdet, det er jo litt spesielt at det startet så sterkt. Jeg var ikke klar over alkoholinnholdet, jeg så jo det, men jeg vet jo at de startet på rundt 7,5% og går opp til 10. Så jeg burde bare ha forventet meg nå. Det er ikke noe direkte som minner om alkohol heller. Men på så omerike øl som Dobbelipa, der er det veldig vanskelig å begynne å snakke om noe sprit. Men 8% er ikke så veldig høyt egentlig. Men det er høyt å starte med.
prøve å komme til en konklusjon. Jeg liker navnet på den buksa, men vi må gå opp. Det er en firer, men det er mett på. Jeg vil ikke si at det er så bra som at jeg vil eie noe mot femmer, men det er mett på. Så det er i en meget sterk firer. Klass. Veldig bra øl. Og det skal bli spennende så å få komme seg på bolig eller få sjekke på nettet og så se hva de har, for det er faktisk første gang jeg smaker noe ifra dem. Det er et bryggeri jeg har hørt om, ja, men det er ikke et bryggeri jeg har vært borte i. Liksom. Og det er et det her er ikke noe for personer som ikke liker høy bitterhet og mye hummersmak. Det kan jeg si meg en gang. Pilsnerne ville aldri like det her. Det kan jeg avvare. Spesielt. Jeg tror vi sier det alt. That's it.